Ja, hola amigos. Vi er fremdeles i Guadalupe. Det er onsdag, og vi er på jakt etter et SIM-kort til internettmodemet vårt, som burde ha vært her mandagsmorgen, men vi har enda ikke fått det. Så vi er ikke på nettet, annet enn via barer og ja, disse dyre datapakkene til Televerket. Det er ikke mye du får ut av de. Du kan jo i hvert fall ikke satse på mer enn 50 minutter med radio i laveste oppløsning på en av Televerkets datapakker. Men det er ikke så galt å være i Guadalupe. Det er en flott by. Men alt for bratt for å bo her permanent. Ja, dere så nettopp campingplassen, og her ser dere jernbanebroen, hvor mye høyere den ligger. Men som dere har sett tidligere, så er jo til og med jernbanebroen ganske lågt beliggende i forhold til sentrum av Guadalupe. Og nå er vi på denne her parken. De har bygd park og park. Altså betongparken, den er jo vedlikeholdsfri, og den ligger jo lågt i Guadalupe. Fra veien inn til posthuset. Så får vi stikke innom posthuset, for vi har fått et tips om at det kanskje det kortet som er adressert til å komme til campingplassen har havnet her. Og det hadde det. Det hadde faktisk det. Jeg skal ikke si at det er typisk spansk. Altså, det er så mye galskap i Norge. Det er ingenting som fungerer i Norge heller, så Spania er ikke noe verre. Jeg tok i hvert fall med konvolutten opp på vår stambar her, Bar Marina, og fant fram dette nettverket som ikke har fungert på mange, mange dager nå. SIM-kortet var lite. Det krever jo et stort SIM-kort, men med litt teip og sånt, så fikk jeg jo satt nettverket i. Og så plutselig så kunne vi høre norske kommentarer på Tour de France igjen, uten at Televerket i Norge tjener seg rike på det. Altså, jeg synes det er blodpris. Altså, er det 39 kroner for en datapakke som varer i 50 minutter på låg oppløsning? Det er heldenskap fullt ut, som Gustav Rege ville ha sagt. Ja, nå er det i hvert fall i orden. En helt annen ting at internettilkoblingen i Guadalupe er jo generelt sett veldig dårlig, så jeg trodde det bare verkte noen få timer. Og litt senere på kvelden så ringte jeg til vår internettleverandør og for å spørre hva i all verden som skjer. Men der var det jo stengt da. Men jeg må jo bare si at i morges så ringte de tilbake. Det synes jeg var veldig bra. Altså, det er skikkelig god service, for det er ikke deres feil i og for seg dette her. Det er en lang gedigen misforståelse. Se årsaken til alle de problemene vi har hatt med internett. Ja, Plaza de Santa Maria har jo vært skjemmet av kraner og presenninger, og her på ettermiddagen på onsdagen så det riktig ille ut, men det er jo på grunn av at nå holder de på å demontere den kranen. Så folk som kommer her nå ute i august, de får jo se Guadalupe sentrum sånn som det skal være da. Fordi at presenninger og kraner, jeg husker med gru for et halvannet år siden når jeg kom til Stavanger, og hele domkirkefronten var dekket med en hvit presenning. Det er ikke det at jeg trenger å se domkirken i Stavanger, jeg er født og oppvokst i den byen, men jeg tenkte med gru på alle de turistene som kom og fikk dette grusomme synet. Så nei, men opppussing er jo selvfølgelig nødvendig, altså, det er det jo. Ja, her er vi et stykke nede i hovedgaten. En av to karaokebarer i Guadalupe ligger her. Det er jo kjekt å være på karaoke i Guadalupe. Det er garantert helt bra. Bygningen til høyre i bildet, i midten nå, den har stått til salgs i alle fall 12 år.
Det er et veldig stort område, et hus som ser ut som det har skikkelig stort potensial, men der er så mye hus til salgs, og det leier her i Guadalupe, at det kommer sikkert til å stå de nærmeste 10 årene. Med mindre noen som ser denne videoen her, og plutselig finner du at Guadalupe, der har vi lyst til å bo. Jeg har ikke lyst til å bo i Guadalupe, selv om jeg liker byen voldsomt godt, men den er for bratt, og så er det for kaldt om vinteren. Da kan av og til komme snø på fjellene rundt her. Det er jo trist å sitte og se på snø. Men en fordel her, det er at alt vattnet i alle fontener er drikkevatten. Du kan drikke vattnet. Altså det som står på skiltet der, det skal stå agua potable, som betyr drikkevann. Men vedlikeholdet av det skiltet var jo ikke helt på høyden da. Men du kan drikke vattnet i alle fontenene i hele Guadalupe. Så det er jo et pluss, og så smaker det godt også. Her har vi kommet tilbake til campingplassen, lurer litt på hva som skjer med nettverket, men har vel etter hvert begynt å finne at det kommer litt data igjennom i alle fall. Selv om det gikk veldig tregt, men det er ikke vår internettleverandør sin feil, det er deres underleverandør som rett og slett ikke klarer å gjøre det de er forpliktet til, å levere 4G. For nå får vi bare 3G, eller det som verre er. Men som sagt, å være et par dager ekstra i Guadalupe, det er ikke noe problem. Vi synes det er veldig kjekt her. Så er det på tide med middag. Dette er Melusa. Melusa a la Romana. Og det er så godt. Ja, det blir jo litt kluss med datoer og sånt når vi ikke kan få laste opp videoene med en gang, sånn som vi skal kunne gjøre da. Dette her var fra i går, og derfor har jo også videoen gårsdagens dato. I dag så har jeg konstatert at internettproblemene er ikke lenger vår nettleverandør. Men det er store problemer med 4G her, altså det kommer og går, og vi har stort sett ikke mer enn 3G. Men få leve med det. Jeg må jo si at jamt over så er jeg imponert over dekningen til dette her nettverket vårt. Det er bare så tragisk det som har foregått de siste dagene. Men, hvis alt går bra til slutt, så er vel alt godt også. Dere får ha en riktig, riktig god, jeg holdt på å si onsdag, men bildene var fra onsdag. Dette er jo torsdag da. Jeg må jo si, jeg så jo Tour de France også i dag. Og nå er det over. Alt håp over. Det blir handlerne from. Det er ikke at jeg har noen ting imot Froma, så det er bare så kjedeligt. Det er jo akkurat så i Indurain-årene. Jeg bare håper at ikke det viser seg en eller annen gang i fremtiden at Frum er den nye Armstrong. Det hadde bare vært så tragisk. Hadde det vist seg å være tilfelle, ja, da ville jeg miste all gjenværende interesse for sykkelsport. Nei, ha en fin kveld. Nå skal vi opp og spise med lusa igjen. Det var så godt at vi skal ha det igjen. Det snakkes. Og så har jeg filmet i dag også, altså. Men det kommer ikke i dag, det kommer i morgen. Vi snakkes.